Nå har det jo vært et sånn etterskjelv nå til morgenen i dag, og det har gjort at mye av sykehusstrukturen, i hvert fall i øyeblikket, ikke fungerer som den skal. Så da kom det plutselig en pasient som vi måtte gjøre keisersnitt på, og en til som vi trodde vi måtte gjøre keisersnitt på. Vi tok den første på operasjonsstua og gjorde keisersnitt på den, og fikk ut et dårlig barn med dårlig hjerterytme, og som ikke pustet, og som nå er i beste velgående. Så det var en herlig start på det første keisersnittet som jeg gjorde på sykehuset. Det andre mora som kom inn, hun fødte faktisk spontant mens vi holdt på med det første keisersnittet.